Også. Hva ser du? Nei, jeg var der veldig kort. Veldig kort. Så jeg ble ikke kjent Hvor med mange de. tider? Nei, bare et par dager. Per dager, Ja, ok. ja, ja. Men vi var inne i Vi så sånn dans og sånn. Ja, også Konya, ja. Men jeg har jo sett dans før. Altså Ja, cirkeldans. den mest nye dansekultur. Ja. Jeg har jo sett det Det før også. samme. Veldig Kan dere det? vanskelig, ja, jeg ser. Men Ok. altså det er jo Det var bare menn som danset. Ja, bare mens, Ja, ja. men enkelte andre ganger er det jo kvinner Ja, denne også. kultur, du sa det. Fordi, hvorfor denne danser? En gang, vi gjerne ser på butikker ute. Buki, karkene kunne butikker, sengen, çizmek olur, tap tap mıydı? İnanırlar ki, maçıdan olur, ileride de itir itir şut bazı itir kültür coğuşlar. Sen ya. Sen ki, çizmek olur, çiz, hamur. Den jobben mora mi hadde en liten jobb ved bygden. Hun hadde Ja. den eneste en som var lagen med. Ja. Skulle være mørkild på seg selv og sånn. Men derfor, på grunn av dem, de hadde en sånn kultur. Ja. Ja. Derfor er det. Etterpå med han er den Ja. alle Ja. studenter med han har også den Ja. samme Så jobben. skulle de skrive ned Ja. og Nei, men Jeg vet ikke hva slags Men han er jo så kjent i byen. Altså, de bruker han som en fundament, nesten. Men om de bruker han på en sånn måte at de Ja, hvordan mener dere de bruker Mevlana? Bruker de han bra, eller blir de konservative, eller blir de radikale, eller hva? Hvordan Nei, i byen kan jo I byen Konya, kan jo ja, Konya, det er bra by. Er det en bra by, Ja, eller bra. Hvordan? Jeg får ikke besøk, men Ja. jeg får høre på. Det er bra by. Ja. Jeg er ikke veldig Det er fordi det er historie her, Selçuk, important Ja. Selçukli. Den Ja. er kapital her. Ja. Den er mange historiske plass her. Ja. Også Mevlana bodde i Konya. Konya er sentrum til Tyrkia. Ja. Det er viktig plass, men det går bra. Ikke Nei, det var en veldig Det var hyggelige mennesker som Ja, tok seg veldig. av oss og Ja, viste turkisk oss kultur skal være veldig hyggelig. Ja. Jo, her er bare er kontoret ditt. Ja. Nei, men det var veldig fint å være der. Men jeg vet ikke hvordan byen er ellers. Om det er en Det er bare per dag, det er ikke masse, så jeg ikke sant. Ja, så var det et universitet som Ja, selv, ja. bygget Tre på universiteter, Rumi. kanskje, ja. Og der snakket vi med en professor. Nei, alt var fantastisk. Det var Ja. fantastisk å komme dit og se dette. Og at de bygger et helt kulturhus bare på en dikter, ikke sant? Det er jo helt utrolig. Det kan ja. Ja, og et Ok. universitet bare på en dikter. Ja, det er universitet. Tre universiteter, kanskje, kan ja. Ja vel. Men Story, igjen som story. var Rumi universitet. Så bare alle studerte Rumi. Så det er helt fantastisk. Så det var en stor opplevelse. Men det er ofte at sånne ting blir brukt annerledes politisk etter hvert. Det kan være veldig levende, men så blir det tatt av noen og brukt på en annen måte. Jeg vet ikke hvordan det er der. Om de blir brukt på en konservativ måte, eller hvordan det er. Jeg vet ikke. Har du noe inntrykk av det? Bruker de det på en levende måte, eller bruker de det på en konservativ måte? Levende, sånn. Ja, Jeg har ikke vært der, men men du tror det? Ja, men det kan jeg godt tenke Hvorfor sanko ki her man nesten jakt i tenikene maya hiç olan ite? Manzul içi. Da lager jeg noe mat hver gang. Hvor? Måne i en gang i måneden, eller? Ja. Ja, hver fjerde fredag. Ja. Hver fjerde fredag. Kommer mange? Ja, det kommer jo mange nå.
studerer eller sånt. Det kommer en 40-50, kanskje. 50? Den plass er 50? Ja, i går var det også 50. Vel, 50 personer, mann. Som har vært innom her, ja, ja. Er det i norske borde, eller forskjellig? Forskjellig. Hva er kultur her, international? Så det var ikke bare tyrkere og Aserbajdsjan, det var... Ja, det var en fra Pakistan her, det var en fra India. Afghansk her? Afghansk. Pakistan. Nei, afghansk kommer med afghansk menneske. Ja, ja. Så kom det en poet fra... Også en fra Chile, han kom litt sent. Mm. En poet fra Chile. Og han hadde med seg to venner som var fra Argentina. Åh, det er Sørlandet Amerika. Ja, det var tre, Sør-Amerika, ja. Tre fra Sør-Amerika. Ja, ja, ja. Tre fra Sør-Amerika, og så var det en fra Pakistan. Mm. Nei, to fra Pakistan. Pakistan mennesker også masse. Og så en fra India. India, ok. Alle studenter, eller? Og så, ja. Alle studenter, eller? Nei. Han fra India var poet, men han leste ikke i går, men han er poet. Og han fra Chile er poet. Hver måned her en gang, da? Ja, fjerde hver fredag. Fjerde, ok. Hver fjerde fredag. I 18 år har jeg holdt på. 18 år? Veldig lang tid. Hver fjerde. 18 yıldır hemen yapılıyormuş bu. Jeg lager suppe. I går hadde jeg hjelp. Du, okay. Så da ble det dessert og det ble forskjellige ting. Ja, to supper og... Men jeg pleier når jeg er alene å lage bare en stor suppe. Ingenting annet. Hva sa også jeg, han kom og hjelpe deg en dag. Ja, det hadde vært fantastisk. Tyrkisk. Afghansk mat. Turkisk anlaget. Ja, kanskje, ja. Prøv en gang. Jeg får en gang prøve. Jeg bodde i før Olsson, det er Volda. Ja. Der er studenter, ja. 20 studenter. På Volda, ja. Ja, Volda. 20 studenter kommer kultursus, jeg lager mat. Også 20 personer vasker. Men veldig fin dag. Ja, ja, ja. Og snakker, og også spiller, og så hører på musikk, danser. Cirka 17. januar så er det neste gang. 4 uker, ikke sant? 4 uker, ja, ja. Og det var 19 i går, da blir det cirka 17. januar. Ja. 17. januar, ja. 17, ja. 16 eller 17. Oh, det er kanskje kjennes fra jul. Da er det neste gang. Ja, neste gang. Så er det 4 uker. Ja, fortell deg neste gang kjennes sånn. Så hvis dere har lyst til å lage mat, så kan dere skrive et, eller ringe meg, så ja. Ja, ja, ja. Kan vi avtale det. Mm. Ja, det er jo ikke sikkert det passer nå. Ja, da tar jeg mobile litt. Jeg skriver. Og det var at... vi lagde i fjor en stor konsert og reiste rundt med 5 fantastiske musikere. En som spiller saksofon, en veldig kjent jazzmusiker, og det er en Rumi-konsert. En Rumi-konsert. Og denne musikeren, han har laget musikk til Mevlanas dikt. Og han har fått med seg andre musikere. Ja. En på trekspill som er mest kjent i Norge av trekspillere. En på cello. En svensk på cello. Og en kjent sangerinne. Så disse har jeg lest. Jeg leser Rumi-tekster i den konserten. Og vi har spilt for store, for fulle kirker og for, i store rom. Mm-hmm. Og så har den solgt ut da. Det var ikke mer bøker igjen. Jeg har hele den. Alle de bokene ble... Alle ble solgt ut, så trykket de en ny utgave. Men går det mye? Selger solgte det... Er det noe... Ja, ikke mye, men den var trykt i et par tusen og det forsvant. Og så er det blitt trykt på nytt nå, i høst. Det er et veldig bra resultat. Det er det. Og det skyldes også våre konserter. Koi, jeg... Og Javid har også vært med i en liten konsert, Rumi-konsert,
Hvor denne saksofonisten og Cihangir. Ja, ja, det er saksofon, nei, turkisk instrument, ja. Ja, ja, ja. Vi tre har også hatt konserter. Veldig rolling musikk, det er veldig kjent. Ja, ja, ja. Så da har vi vært tre stykker, og vi var i Voss og hatt konsert sammen, vi tre. Ok. Men de andre, vi er da fem. Og Cihangir er ikke med der, men han kjenner dem godt, og han var med en gang på den også. Ja, ok. Fordi da var det en som manglet, altså, i Kamil. Ok. Så han er veldig tett i det miljøet. Cihangir. Mevlana'nın sözlerini nasıl buluyorsunuz? Yani nasıl sizce? Bu gibi olan Mevlana'nın nazar-ı şumaçları. Ya, orta, orta, orta. Veldig god, når du er veldig barn, ikke sant? Jeg leste masse dykt. Jeg husker ikke noe, men... Men i denne byen, Bakti... Er det Bakta? Hva heter byen som du er fra? Balk, Balk. Ja, det er en Balk. Mezar-ı Şerif, Nurden. Ja, jeg vet hvor det ligger, men det er Balk det heter. Ja, ja, Balk. Den kjenner fra Balk også. Ja, du, begge to? Nei. Nei, nei. Det var du som kom derfra, ja. Men i dag, er det en fin by i dag? Veldig fin, Afghanistan. Ja. En fin, det er også større by enn den Balk. Okay. Veldig viktig plass. Ja, det er en viktig by. Kapital Kabul, men er en viktig plass, den er Mezar-ı Şerif Balk. Også veldig historisk plass. Hva gjør du nå? Hva gjør du nå? Hva? Hva jobber du nå? Nå har jeg gitt ut et skuespill. Som bok. Hvor gammel, hvor mange år du skriver på bok? Første boka, når skriver du? Og det er veldig gammel. Veldig gammel. Sorular ben soruyorum. Sayma. Ne zaman başladın kitabı? Nasıl yazdın? Neden? Norveçliler nasıl buluyor falan diyor. Yani Norveç halkı nasıl? Bøker og teater og oppdrag jeg leser og gjør ting. Jeg leser jo konsert med dette her, og jeg gjør sånne ting. Opplesninger og foredrag og sånt. Hvordan min er når du gjør det? Så da kan jeg leve av det når jeg gjør mange ting. Hva mener du? Har du snakket med de som har lest? Hva synes du? Ja, den går, altså, jeg får gode responser, ja. Jeg har fått gode kritikker og sånt. Konya'ya gitmiş. Konya'yı nasıl bulmuş Mevlana'yı? Men dere spurte om noe i sted i forbindelse med intervjuet. Det var hvorfor jeg begynte i det hele tatt. Ofte så er det sånn at man kan føle at noe sitter fast i ens egen kultur, altså i vår norske kultur. Ja. Så føler man at noe kan være... Veldig forskjellig kultur, altså. Ja, men det kan være noen ting som er vanskelige her hjemme i Norge, ikke sant? Ja, ja. Mentalt, så er det ting som er vanskelige i samfunnet, da. Og da er det ofte man må påminnes av ting som er andre kulturer. Ja. Jeg har også prøvd å se vår egen diktning, altså den eldste nordiske diktning. Har dere hørt om Edda-dikt? Edda-dikt? Edda-dikt, ja. Nei. Altså, vi har også en gammel diktning. Fra 1000-tallet helt ned til 800-tallet. Akkurat som dere har en gammel diktning. Ja. Og så kommer Mevlana og de andre fra 1000-tallet. Ja, den er... Ikke sant? Men i Norge har vi også en gammel diktning. Og jeg har vært opptatt av noen av disse diktene i det gamle nordiske. Og jeg mener at de ikke er forstått. Altså, de er ikke forstått i Norge. Fordi vi har et bilde av vikinger, og vi leser alt sånt, krig og ting. Det leser vi inn i diktene. Vi forstår diktene sånn. Og så har jeg studert disse gamle diktene. På gammelnorsk eller på gammelislandsk. Og så finner jeg andre plan da. Som ikke handler om det som de lærer på skolen. Helt andre ting.
Og når jeg finner helt andre ting i vårt eget, altså når jeg finner andre ting enn det vanlige man tror, i våre egne gamle dikt, da går jeg ut i verden og ser, er det noe som ligner? Ja. Og da kommer jeg til sånn som Mevlana, som også, diktere, for de har noe som jeg savner blir forstått i vår egen kultur. Det er ting vi ikke forstår, men som ligger der, men som ikke blir forstått. Og da må jeg ha hjelp. Hjelp fra noe der ute, ikke sant? Også du reiser Konya, Turkia, byen Konya, Mevlana. Ja, ja. Hva ser du, verden, kultur, byen Konya? Ja, du må bare ta med.